2022 er frivilligåret. I Herøy finnes det mange ulike lag og organisasjoner som driver med aktiviteter for oss som bor her i kommunen. I Herøy Mållag så jobber vi for nynorsken og at nynorsken skal bli brukt på alle samfunnsområder. Så vi jobber lokalt, og så rekrutterer vi medlemmer sånn at Norges Mållag sentralt kan stå på for nynorsken opp imot styresmaktene. Vi driver Herøy FSK Sjø, så er frikirka sitt speiderarbeid i Herøy. Vi er ca. 50 unger fra 2. til 9. klasse, så er her hver torsdag. Da er vi ute. Noen har laget makrelstørje, noen har laget taco, og de har laget speiderpasta, som er en favorittrett. På et år siden var det en av lederne som sa at hvis ikke det er gøy, så er ikke det speiding. Og det synes jeg er knakende godt slagord å ha når du skal drive noe for unger. I ene halvdel så er Berks United handballtrening. Det viktigste er at alle har det kjekt og føler de får prestere litt, og her får vi god tilbakemelding på at de presterer. Min oppgave som leder i idrettslaget er i grunnen å legge til rette for at utvalgslederne og utvalget av medlemmene har gode arbeidsforhold i vårt idrettslag. Det kan være utfordringer å klare å få nok medlemmer, selvsagt, så vi vil hele tiden prøve å få mer medlemmer. Eller så kan en utfordring være at vi har veldig store planer og mye ideer, sånn at tida kanskje ikke strekker til alle tider. Største utfordringen er også å få med seg nok folk til å være med og bidra. Det er et generelt problem i frivilligheten. Da. Mye tid som vi bruker på å fylle opp utvalget våre, går nå med på så å drive administrativt. Og små klubbene har ikke ressurser til å serve den. Da. Samme måte som større klubber, som har kanskje ansatte folk som styrer med det. Hvis det høljer ned og blåser stiv kuling, så er det litt hardt å ta, få dem med ut. Altså. Men veldig ofte på torsdag kl. 6 så er det fint vær også. Største utfordringen for Berks United er at nærmeste klubber det er Florø og Førde, og så må vi til Trondheim. Så vi er jo ene slag i Møre og Romsdal, og det krever jo sitt. Desto viktigere at vi er heldig ung, for at kanskje også andre kan etablere et sånt tilbud. Min motivasjon er at jeg brenner for nynorsken, og jeg brenner for dette arbeidet. Og så er det veldig kjekt, mye kjekke folk i Norges Mållag, og jeg føler jeg får utvikle meg selv og lære nye ting hele tiden. Jeg synes det er kjempeviktig at ungene får lære seg å bruke naturen, får lov å være ute. Så er vi som kirke, synes dette er en måte vi kan gi noe til ungene på, så får vi lov å fortelle dem om det som vi tror på, en lite gang i startet. Motivasjonen min var og er at vi da på Molde skulle skape noe lag, selv på en lite plass som Molde. Min motivasjon for å holde på med dette er jo den enorme glede og de viser, og takknemlighet de viser disse spillerne tilbake. De er veldig fornøyde med seg selv, og det er veldig kjekt å se.